that. Velkommen til andre webinar i webinarrekken om e-helse. Hensikten med disse webinarene er å gi innblikk i hva som skjer på dette området. Det er også å gi felles og enhetlig informasjon om aktuelle innsatsområder, prosjekter og programmer knyttet til da blant annet kommunalsektors ambisjoner på e-helse og kommunal portefølje. Dagens tema det kjernejournal. Jeg heter Stine Drengsrud Eivindsson, ansatt i Bærum kommune, innleid altså her i KS. Og med meg i dag så har jeg Kristine Hol Smestad fra NHN, som skal fortelle litt om status på kjernejournal, nytte og litt om fremtidige komponenter. Deretter skal Heidi Slagsvold gi oss litt knyttet til forutsetninger for bruk av kjernejournal fra en effektstudie som gjennomført. Før Elisabeth Bjørndalen og Marion Lopresti fra Øvre Eiker kommune skal gi oss litt mer praktiske erfaringer. Og så avslutningsvis så skal vi prøve å få tid til litt spørsmål og svar. Helt innledningsvis, for å prøve å sette dagens tema litt inn i en kontekst, så kommunal sektors portefølje for e-helse et viktig utgangspunkt for disse fagwebinarene. Og den porteføljen den inneholder oversikt over mange av de aktivitetene som vi i kommunal sektor har blitt enige om å ha fokus på i dette året. Det består av de innføringsklare løsningene, og så består det også av utprøvninger, utvikling og felles tiltaksliste for tiltak som vi da i kommunal sektor må følge tett med på. Det nå også gjennomført en oppdatering av porteføljen for 2024. Den ble også forankret nå i kommittrådet i november. Og den oppdaterte porteføljen det vil være tematikk for neste webinar i januar. Da skal vi gå grundigere inn i det. Kjernejournal det et av de tiltakene som står på listen over innføringsklare løsninger i 2023. Det også da et av de tiltakene som man oppfordrer kommunene til å ta i bruk. Og med det så tenker jeg at jeg skal gi ordet over til deg, Kristine, som skal gi oss litt mer informasjon om hva kjernejournal status for løsningen, nytte og fremtidige komponenter. Fint, takk for det. Mitt navn som sagt Kristine Olsmestad, og jeg jobber da i Norsk Helsenett med datatilgjengeliggjøringen av kjernejournal i sykehjem og hjemmetjenesten. Og skal få lov til å fortelle dere litt om det i dag. Da kan vi ta neste bilde. Så på hva egentlig kjernejournal? Kjernejournal en nasjonal e-helseløsning for deling av pasientens helseopplysninger på tvers av virksomheter og nivåer i helsesektoren. Kjernejournal ikke en journal, men det et oppslagsregister som sammenstiller informasjon som hentes fra ulike offentlige registre i tillegg til egenregistrering. Og det gjøres spørringer ved hvert oppslag, slik at kjernejournalen inneholder alltid den siste tilgjengelige informasjonen. Og hvem har så tilgang? Hvis du tar neste da, Stine. Alle innbyggere har jo tilgang til sin kjernejournal via Helse Norge. Og der kan de lese, og de kan bidra med informasjon om både kontaktpersoner, for eksempel kommunikasjonsutfordringer eller sykdomshistorie. Og så har jo denne løsningen vært på bruk i legevakt og sykehus og fastlegekontorer i flere år, altså en akuttmedisinsk kjede, og så ser man nå at for å komplettere informasjonen rundt pasienten, så man helt avhengig av å få med pleie- og omsorgssektoren. Så kjernejournal tilgjengeliggjøres for helsepersonell via det kliniske fagsystemet som dere bruker i kommunen. Og det per i dag leger, sykepleiere, vernepleiere og kliniske farmasøyter med et HPR-nummer som får automatisk tilgang til denne løsningen. Men i forbindelse med nyutvikling og funksjonalitet som vi skal komme inn på litt senere, så har man sett et behov for å åpne på flere helsepersonellgrupper med et tjenestlig behov. Så man kan nå søke NHN om å få tilgang. Og så det tre begreper som vi vet at som står sentralt i kjernejournal. Det dette med tjenestlig behov. Altså for å åpne pasienten kjernejournal så må du ha et tjenestlig behov. Det betyr at helsepersonell som har et medisinsk behov for den informasjonen som finnes her i forbindelse med helsehjelp til pasienten kan åpne kjernejournal. Og når du åpner kjernejournal så får du opp en sånn samtykkeplakat, og der har man tre valg. Samtykke fra pasient, unntak fra samtykke eller at du står i en akutt situasjon. Og dette med unntak fra samtykke synes mange at kan være noe utfordrende, men kjernejournalforskriften beskriver dette unntaket for enkelte grupper helsepersonell.
Og det det egentlig betyr at helsepersonell som har oppgaver knyttet til administrering, gjennomgang, samstemming eller vurdering av for eksempel virkninger og bivirkninger av en pasients legemiddelbruk, vil oppfylle disse vilkårene og kan da gjøre oppslag i pasientens kjernejournal uten samtykke. Og så det slik at alle oppslag i kjernejournal, de logges. Og vi tenker også at dette veldig positivt. Det en trygghet for helsepersonell og for pasient og pårørende at den tilgjengelige informasjonen om pasienten innhentet til det beste for pasientbehandling. Nå skal ikke jeg gå så mye mer inn på selve løsningen nå. Hvis du har neste, Stine, så har vi laget en film hvor medisinsk faglig ansvarlig for kjernejournalløsningen går grundig gjennom de ulike fanene og hvilken informasjon som tilgjengelig. Denne ligger på non.no, og vi anbefaler dere å bruke den. Den også god å bruke i opplæringsformål. Og så det jo slik at både Norsk Helsenett og Kjernejournal har gjort undersøkelser om bruk av løsningen. Så da kan vi ta neste bilde. Norsk Helsenett har gjort en spørreundersøkelse, og KS har gjennomført en effektstudie. Og vi ser at det mange sammenfallende funn i disse undersøkelsene. Noen av tilbakemeldingene at kjernejournal en nyttig løsning for helsepersonell. Det tidsbesparende. For eksempel så ser vi at antall informasjonskilder og tid brukt på å hente inn informasjon om pasienten har gått ned, spesielt for hjemmetjenesten. Vi ser også at det trygghet ved at den informasjonen tilgjengelig i kjernejournal. Og hele 45% mener jo at kjernejournal gjør det tryggere på at helseopplysningene oppdatert. Og de som i gang, opplever løsningen som verdifull og anbefaler også andre kommuner å ta denne løsningen i bruk. Samtidig så har vi også fått tilbakemelding om at det litt forvirring rundt dette med krav til samtykke og logging og tjenestelige behov, som jeg var innom nå i sted, og at derfor så god opplæring en suksessfaktor for å ta i bruk løsningen og få de gevinstene som ligger der av den. Og så vet vi også at det mange som ønsker seg enda mer funksjonalitet enn det som i kjernejournal i dag. Og på det området skjer det mye, og det skal jeg komme litt inn på nå. For som dere ser av den figuren her, så kjernejournal en sentral del for informasjonsdeling mellom helsepersonell, og en viktig brikke i det store samspillet av nasjonale e-helseløsninger. De gule feltene som dere ser, det pågående aktiviteter hvor det jobbes med begrenset utprøvinger, og hvor tjenestene vil tilgjengeliggjøres i kjernejournal. Jeg skal komme litt inn på noen av disse nå, for det jobbes blant annet med å utvikle såkalte API-er. Det innebærer at kjernejournal i dag en portalløsning hvor det kreves at helsepersonell logger seg inn i portalen for å få tilgang til viktige helseopplysninger. Og den informasjonen som ligger må jo skrives inn manuelt. Og vi vet at mange som opplever dette som litt tungvint, og det jobbes derfor nå med å utvikle ulike API-er for de ulike fanene i kjernejournal, slik at informasjonen blir tettere integrert med journalsystemet som man ellers jobber i. Og dette jo veien å gå for at helsepersonell skal få mer sømmeløs tilgang til helseopplysningene. Men det krever at det utvikles API-er også hos alle epiodeleverandørene, og at det tilgjengeliggjøres nasjonalt, slik at det tar litt tid før dette fullt utbredt, så vi anbefaler jo derfor at man starter med portalløsningen som tilgjengelig i dag. Så det dokumentdeling. Det jobbes jo med et generisk tillitsrammeverk som skal benyttes av alle samhandlingstjenester som deler helseopplysninger digitalt på tvers av virksomheter og omsorgsnivåer, for blant annet å sikre at deling tilfredsstillende styrt. Og deling av journaldokumenter allerede i gang i Helse Nord, Helse Vest og Helse Sør-Øst, og så vet vi at Helse Midt skal komme i gang nå i løpet av 2024. Og alle fastleger kan nå bestille tilgang til journaldokumenter og vil kunne åpne dokumentene i kjernejournal, mens andre helsepersonellgrupper med behandlingsansvar for pasienten vil se en liste over hvilke dokumenter som ligger inne på pasienten, og kan kontakte fastlegen for mer informasjon om innholdet i dokumentene. Digitale behandlingsplaner og egenbehandlingsplaner. Målet med denne løsningen å skape bedre sammenhengende pasientforløp og gjøre det enklere å samhandle på tvers av omsorgsnivåer og mellom behandlere, og gi pasienten en bedre oversikt over sin egen behandling. Og her pågår det nå en utprøving mellom fire kommuner og tilknyttet fire ulike sykehus i Nord-Norge. Nå så jobber man også med å se på utprøvingen og gjøre tilpasninger og vurderinger av veien videre for denne løsningen. Pasientens prøvesvar en ny informasjonstjeneste
som skal imøtekomme behovet for å samle og tilgjengeliggjøre prøvesvar på tvers av helsesektoren, uavhengig av hvem som har bestilt undersøkelsen og hvor den utført. Og her snakker vi om alle typer prøvesvar. Det pågår en utprøving her mellom fastleger, fyrst og underlabs, for å se hvordan det tekniske fungerer, og hvordan dette vil se ut i kjernjournal. Og det jobbes også nå med å få med flere sykehus for å få flere produsenter og større variasjon da, i prøvesvarene. For at pasientens prøvesvar skal kunne brukes til helsehjelp, så må det en lovendring til. Og vi har fått signaler om at dette vil tre i kraft i løpet av sommeren 2024, og da at det da gis lovhjemmel da, til å kunne åpne for prøvesvarevisning i kjernjournal. Og til slutt så det pasientens legemiddelliste. Kjernjournal er jo en del av dette store programmet, og et steg på veien for å oppnå mål om en felles elektronisk legemiddelliste. Dette er et stort og komplekst program med flere prosjekter som har stor avhengighet til hverandre, og det pågår både utprøving av pasientens legemiddelliste i Bergen kommune og innføring av sentral forskrivningsmodell, den såkalt SFM, hos fastlegekontor og hos kommuner. Det er også et stykke igjen til alle aktører her er på, og målet om en felles legemiddelliste blir realisert. Så inntil det så er det kjernjournal som per i dag har den mest oppdaterte oversikten over hvilke medisiner pasienten faktisk bruker. Og på sikt så vil disse løsningene være med å komplettere og utfylle hverandre. Så vi anbefaler også derfor kommunene med å ta i bruk kjernjournal. Så som dere ser, så fremover så kommer det flere sammenhengsfunksjoner som vil være med å berike kjernjournal. Og dette vil også være med på å gi enda mer nytte av denne løsningen. Og så via tilgang til kjernjournal, så får du også rask tilgang til ny funksjonalitet når det breddes nasjonalt. Og da skal vi se litt på utbredelsen. For per nå desember, så er det 269 kommuner som har tilgjengeliggjort kjernjournal. Det betyr at det rundt 75% av landets kommuner som har denne løsningen tilgjengelig. Og hvis vi også ser da på neste, så har vi tilgjengeliggjort mye statistikk om løsningen på nhn.no. Der kan man se både statistikk i forhold til utbredelse, hvilke kommuner som har tatt i bruk løsningen eller ikke tatt i bruk løsningen. Og vi ser også da bruksstatistikk her. Og et interessant tall her er at nå bor over 90% av landets befolkning i en kommune hvor kjernjournal er tilgjengelig. Så dette er virkelig nå en nasjonal løsning. Takk for meg. Tusen takk til deg, Kristine. Det var kjempebra. Da det Heidi Slagsvold som skal fortelle oss litt om forutsetninger for bruk av kjernjournal. Takk skal du ha, Stine. Ser dere presentasjonen? Nei, du skal jo vise, selvfølgelig. Beklager. Hei alle sammen. Mitt navn Heidi Slagsvold. Og jeg skal dra dere litt igjennom en kort, en effektstudie vi har hatt. Utifra den erfaringen som Kristine har fra NHN og disse undersøkelsene, så vi det som nødvendig å se litt på og høre litt med kommunene som har tatt i bruk løsningen, hvordan de opplevde kjernjournal. Det er flere grunner for det. Den ene var at vi så jo at kanskje bruken var lavere enn vi først antok. I tillegg så det jo sånn at alle kommuner betaler i dag for kjernjournal, om de bruker den eller ei. Så det viktig for oss å få tak i mulige barrierer og utfordringer, og selvfølgelig også nytte. Og det vi kan oppsummere med var at det nytte ved bruk av kjernjournal, så det viktig å få formidlet til dere og til alle kommunene. Men det vi også fikk frem i dette studiet, da kan du ta neste file, Stine. Det en sånne viktige forutsetninger for å lykkes, og alle dette her jo ikke fremmet for oss, men likevel det veldig tydelig på hva som vi må gjøre i vår sektor, også sektoren for øvrig, for å lykkes med kjernjournal. For kjernjournal ment for at alle skal bruke det utifra behovene sine. Og det første jo at vi må jo være trygge på at våre helsepersonell kjent med kjernjournal, hvem den nyttig for. Og det kan jo være sånn i en liten mindre kommune med mindre forhold, hvor det kanskje bare et helsehus, hvor alt helsetjenesten så kanskje ikke behovet for at alle bruker denne løsningen. Så man må se litt på liksom, hvem den virkelig for, utifra forholdet som rundt den.
Og så er det det med informasjon og opplæring. Opplæring er veldig, veldig viktig. Og det er også vist i denne undersøkelsen. De som har lykkes har sagt til oss at de har fått god opplæring. Og det er jo det at kanskje ikke det bare gjelder å få en 30 minutters gjennomgang, men stadig få opplæring jevnlig for å holde dette ved like til at det sitter og blir en del av ryggmargsrefleksen vår når vi er ute og jobber med innbyggere og pasienter og brukere. Og så er det jo også det med forankring og oppfølging. Forankring er veldig viktig, og da tenker man ofte på at det er sykepleiere, selvfølgelig, og helsepersonell og toppledelsen. Og det er riktig, men man må ikke glemme mellomlederne og tjenestelederne her. Og det har vi sett i denne studien, at de må tettere på og få mer informasjon om kjernejournal og nytten ved den. Og vi ser også at de som har lykkes i den forankringen og ikke minst oppfølgingen, er at de har brukt statistikk. Har følt med hvordan virksomheten og kommunen har av oppslag, og diskutert dette og jobbet kontinuerlig med disse tallene og nytten. For det er jo viktig her, dere betaler for kjernejournal, da er det viktig at dere drar ut gevinstene som ligger der nå, og så vil flere gevinster komme, som Kristine var inne på, i nær fremtid knyttet til kjernejournal. Og så er det det som jeg sa også, at det er viktig at alle som skal bruke kjernejournal, bruker det i dag. Og det har kommet noen signaler via denne studien på at noen av de andre aktørene ikke har på en måte skrytt opp kjernejournal. Slik at det har haft med for at noen kommuner har da kanskje ikke brukt det, for det var kanskje ikke hensiktsmessig. Men det er sånn at fastlegene og legevakten og sykehuset skal bruke kjernejournal. Det var innført for noen år siden. Men vi ser det at det er et behov for å kommunisere ut på nytt, og dette gjør vi sammen med Norsk Helsenett og staten, for å markedsføre denne løsningen for nytt for alle. For vi lykkes ikke hvis ikke alle bruker det kjernejournal slik det er ment for. Så det var vel egentlig det, Stine. Da overlater vi ordet til Øvre Eiker med Elisabeth og Marion. Ja, hei. Da er det vi fra Øvre Eiker som har fått lov til å dele litt erfaringer med bruk av kjernejournal. Vi skal si litt om hva... Ja, nå presenterte jeg meg ikke det, Elisabeth, jeg er tjenesteleder, om hva vi tjenestelederne har gjort, og hvorfor vi har fått så mange oppslag, litt om avvik, og hva sykepleierne sier i dag, og nyttige tips og triks. Ja. Øvre Eiker kommune, vi er sentralt på Østlandet, og har litt over 20 000 innbyggere. Vi har brukt nå kjernejournal i snart 2 år. Vi ansatte en farmasøyt i august 22 som hadde mye erfaring med bruk av kjernejournal. Og vi har en rundt 450-470 brukere av hjemmetjenesten og 37,5 årsverk med sykepleiere som da benytter kjernejournal. Og så har vi organisert oss i sykepleierteam noen somre nå. Ellers er de ansatt i hver sin zone. Og vi har 3 zoner i hjemtjenesten. Ja, Nese. Ja. Så fikk vi høre at vi hadde jo vært veldig gode på å bruke kjernejournal. At vi faktisk var på 9. plass i Norge. Og en uke, det var uke 43, så hadde Øvre Eiker 86 oppslag i kjernejournal blant sykepleierne. Sammenlignet med en kommune som er cirka 6 ganger så mange innbyggere da, som hadde cirka halvparten av våre slag, cirka. Så vi var veldig fornøyd med det. Neste. Ja. Når vi fikk jo beskjed litt i forkant av innføringen at det skulle komme kjernejournal som vi kunne benytte oss av. Via profil da, som er vår EPJ. Og da sendte vi ut informasjon til sykepleiere om mulighetene som kom fremover. Og de ble forberedt på at de da måtte logge inn med bank-ID, og at det måtte de sørge for å ha i forkant da.
Det har aldri vært noe sånn spørsmål om vi skulle ha kjernejournal eller ta det i bruk. Det kom, og det lå muligheter der for å benytte systemet da. Vi har egentlig opplevd lite motstand mot å ta det i bruk. Men vi kunne jo ha vært litt mer pådrivere. Nå ble det sånn utover høsten 2022, så kom det jo en ressursperson som kjente systemet. For det ser vi jo at vi lederne hadde kanskje fått litt lite opplæring i hvilke muligheter som lå der da. Ja, så vi brukte jo den farmasøyten da til opplæring og for å få mer informasjon da om det som, de mulighetene som lå i systemet. Og så er det jo også noen sykepleiere som har vært flinke til å så, oppmuntre kollegaer til å slå opp. Ja, neste. Ja, litt om hvorfor vi har fått så mange oppslag hos oss. Da er det jo det vi snakket om at det ble ansatt farmasøyt som var god på det her. Hun var veldig engasjert og hadde god kompetanse rundt det. Hun hadde tid og mulighet til å videreformidle det hun kunne fra tidligere. Da. Og hun tok da opplæring med, både i grupper og individuelt, som hun på en måte implementerte i kjernejournal som jamt og trutt da, ja. For å si det sånn at vi liksom ble minnet på det. Vi sendte ut den her i kjernejournalfolderen til oss, hvor vi kunne lese litt hva vi kunne finne der. Det var jo nyttig da. Og så var det, vi snakket litt om at det var kanskje ikke akkurat, det var at det var en person som var engasjert. Og som hadde tid. Og som hadde tid til det, som var det viktige da, eller det er det som er klue her, ja. Og de ansatte opplever jo nytte da med at vi kan sjekke om de har gyldige resepter. Og hos oss så har vel vi funnet at når vi har ansvar for legemiddelhåndtering, så er det vi som også har ansvar for innhente resepter. Og da er det veldig tidsbesparende for oss å slippe å sjekke med apotek eller ringe fastlegen for å sjekke om det ligger resepter der. Vi går inn på kjernejournalen og sjekker, og er det hentet ut? Hvor ble det hentet ut sist? Kanskje noen pårørende har hentet ut, eller pasienten selv. Og så har vi også finnet ut det her med kritisk informasjon, at det, da lyser det rødt inne i pasientjournalen vår. At da kan vi finne noe som er viktig å vite om denne pasienten. Og så er det legemiddelsamstemming som vi tenker at vi skal komme litt mer i gang med etter hvert. At det finnes en sjekkliste for det da, inne i kjernejournal. Vi har sett på det, men ikke helt kommet i gang. Neste. Ja, det er bare den folderen hva man kan finne i kjernejournal, så det er bare sånn, ja, kan bare bla over den. I disse her datatider da, så måtte jeg sjekke på ChatGPT hva som var nytteverdien for sykepleiere. Det var litt interessant, for den kom jo med en presentasjon bare på 10 sekunder. Og jeg synes den var veldig treffende da. Det er jo akkurat det her vi opplever og er nytteverdien, at man finner tilgang til viktig pasientinformasjon samlet på ett sted. Det er effektivt i forhold til informasjonsdeling, og da får man bedre samarbeid og unngår misforståelser. Det er tidsbesparende. Man får rask tilgang til informasjon, og det legger seg inn kontinuerlig. Pasientsikkerheten blir bedre, reduserer risikoen på feilbehandling. Pasienten blir mer involvert selv, den kan jo gå inn og legge inn informasjon. Og det her med egenomsorg blir jo viktigere nå i tida som kommer. Det med digital kompetanse, helsekompetanse og egenomsorg er kjempeviktig. Og de kan jo også gå inn og reservere seg for at vi kan gå inn og lese kjernejournal hvis de ønsker det. Det er en sikker datahantering. Personvernet blir håndtert forsvarlig. Og kontinuiteten i pasientomsorgen blir bedre. Det er pålitelig tilgang til oppdatert informasjon, og blir bedre overføringer mellom nivåer, og det er veldig mange sånne pasient,
sånne overganger mellom behandlingsnivåer nå, når pasienten dårligere når de kommer hjem fra sykehus. Og de innom institusjonen, og så de inn igjen. Det går en sånn runddans, så det veldig fint at det ligger oppdatert informasjon som vi kan finne alle sammen. Neste. Ja, så var det litt sånn spørsmål i forhold til dette med avvik, om vi har fått mindre avvik etter innføring av kjernejournal. Og i grunnen så er det egentlig få avvik som blir meldt som går på akkurat det som omhandler kjernejournal, men jeg har funnet to avvik da, for det er de to foregående årene som er avvik som man kanskje kunne ha unngått ved at vi hadde hatt kjernejournal. Nå etterkant så er det egentlig ikke meldt noe avvik etter vi innførte kjernejournal. Ja, vi er veldig sånn løsningsfokusert i hjemmetjenesten, så vi finner ofte løsninger når vi står i noen utfordringer, og da blir det jo kanskje ikke det skrive avvik heller. Så ja. Neste. Ja, da var Siv sykepleieren i dag. Jeg hadde en litt sånn spørrerunde på inne på basen. Og det går jo på det som vi har snakket om, at hvorfor de bruker kjernejournal, det er jo for å sjekke resepter. Og så er det for å kunne finne hvem som er riktig fastlege. Så slipper vi å sende e-meldinger til feil fastlege og vente på svar også. Og så slipper vi å ringe veldig mye til apoteket. Det er jo det det gjør. Det går på. Og så er det enkelt å logge seg inn, var det også en som sa. Det er jo veldig bra. Ja. Ja. Neste. Ja, da har vi noen nye. Ja, det var jo den sjekklista for legemiddelsamstemming som jeg nevnte i sted. Den er lurt å ha med seg ut til nye brukere, tenkte vi vel egentlig da, at vi skal bruke den til. At vi får jo gjerne medisinliste fra fastlegen når vi skal starte opp. Men så har vi jo erfaring med at det er jo ikke dessverre alltid at det er det pasienten har tatt da, av medisiner. Og da er det lurt å ha med denne sjekklista, så man kan spørre pasienten om hva de bruker. Og så er det greit å bruke noe i forhold til om de er klar over hva de faktisk bruker medisinene for. Og så er det også på sjekklista i forhold til om de har noen problemer med å ta medisiner, om de har noen sverdige problemer, eller problemer med å inhalere medisiner, for eksempel. Det er veldig greit å ha noe å gå ut ifra, da. Neste. Ja, det var også den sjekklista for legemiddelavstemming, eller legemiddelsamstemming, som jeg lagde en sånn oppskrift for hvordan man skulle finne den. Da. Så den delte jeg med en nabokommune som lurte fælt på dette her. Jeg tenker at det er en enkel oppskrift som kan deles, så kanskje flere kan bruke det. Neste. Ja, og der ser vi jo da legemiddellista som kommer opp. Den er jo veldig sånn oversiktlig. Da. Det står informasjon om dato og resepter er sendt ut eller skrivet, om det er utekspedert, hvor det er hentet, hvilket apotek. Og vi får også der informasjon hvis vi ikke har fått en tilbakemelding fra fastlegen om en antibiotikakur for eksempel, så kan man jo finne det her, og doseringen er da riktig i kjernejournal. Så da bruker vi den og går ut fra det. Neste. Ja, det var de to øverste, de har vi tatt. Den kritiske informasjonen, når er det nyttig? Der har jeg også finnet ut nå den uka her, tror jeg at vi fikk inn i kjernejournal at det var en kritisk medisinsk tilstand. Og siden vi driver med proakt kurs og opplæring nå med en scoring av NEWS, så er det veldig interessant når det står at pasienten skal scores etter skala 2. At pasienten har en respirasjonssvikt type 2. Dette er noe som skal skrives av en lege for at skala 2 skal brukes når man user. Og at det da står i kjernejournalen og lyser rødt, det var veldig, veldig interessant og bra. Og så var det om å finne riktig fastlege. Og så er vi veldig på det at vi sier til hverandre at det finner du i kjernejournal, at vi ikke går inn og sjekker
bruker det og bare videreformidler beskjeden. Da. Vi flinke til å oppfordre hverandre til å gå inn og sjekke selv. Vi er vant til å bruke systemet. Og så er det jo det med vaksinestatus. Det har vi også brukt litt for å sjekke hvor mange covid-vaksiner de forskjellige brukerne har tatt, for eksempel. Vi finner også svar på covid-tester der. Det var første gangen jeg brukte kjernejournal, det var for å finne et mikrobiologisvar på en covid-test som har tatt. Vi kan også da finne oversikt over når og hvor de har vært i spesialisthelsetjenesten. Vi kommer ikke inn på dokumentet, som ble sagt tidligere. Vi bruker det veldig mye når vi sitter på medisinrom og doserer medisiner, for når vi da logger inn på kjernejournal, så kan man bruke det samme innlogging med å gå inn på flere brukere etter hverandre. Man må ikke logge inn på en bruker, og da er det enda mer effektivt. Da. Da kan vi bare skrive eller sjekke fortløpende om de har gyldige resepter, og hvis ikke så må vi sende da en e-melding til fastlegen om ny resept. Og så tenkte vi har jo abonnement på faste medisiner på en del av våre brukere som har multidose. Så tenker vi at hadde vi ikke hatt abonnement, så hadde vi kanskje fått enda færre, eller da hadde vi fått færre oppdrag. Flere. Da skal vi feil. Ja, for det jeg tenkte. Det, nei, det gir flere. Ja, gir flere oppdrag, ja. Mm. Ja. Mm. Neste. Ja. Da skal jeg prøve å tipse noen av de andre lederne som eventuelt er med her. Det med BankID, da, at de er forberedt på de ansatte, og at det er noe vi kommer til å måtte benytte oss av i tjenesten. Vi ser jo det er flere og flere systemer som krever at vi bruker det i arbeidssammenheng. Da. Så det har egentlig ikke vært noe sånn stort problem. Og så har det vært spørsmål fra noen har vært redd for at dette er snoking. Men det er jo en nødvendighet i forhold til at vi har ansvar for legemidlene til pasienten, og det har de samtykket til. Og så har det også vært noen som har vært usikre på innlogging i forhold til dette, om de har samtykke fra pasienten. Og da har de allerede samtykket i og med at vi har skrevet en avtale om det med legemiddelhåndtering. Men da er det kanskje det at man ser over de avtalene, da, at de får inn der også en bit på det med kjernejournal, sånn at de er obs på det når de søker om bistand fra oss. Da. Ja. Og så er det egentlig dette med den, å ha en engasjert person, tror jeg kanskje, som kjenner systemet, for det er litt det som jeg kanskje savnet, det er at det var en opplæringsrekke i år i forhold til det med kjernejournal, og den burde jeg kanskje hatt i fjor, sånn at jeg også hadde visst litt mer om systemet, så kunne vært enda mer pådriver, tror jeg. Mm. Ja, takk. Ja, da var vi ferdig. Takk for oss. Tusen hjertelig takk, Elisabeth og Marion. Veldig fin gjennomgang. Fint med litt praktiske erfaringer. Da skal jeg gi ordet til deg, Heidi, i forhold til om det har kommet inn noen spørsmål, eller ja, spørsmål har det kommet inn, så håper vi kan gi svar. Takk skal du ha, Stine, og takk til dere i Øvre Eiker. Jeg setter veldig pris på at jeg deler deres erfaringer. Det er liksom som Stine sier, det dere kjenner til løsninger å jobbe med det hver dag, og har altså de gode rådene på hvordan vi kan få flere kommuner til å virkelig benytte seg av verktøy og kjernejournal. Det har som sagt kommet noen spørsmål, det setter vi jo pris på. I forhold til presentasjoner og opptak så legger vi det ut på vår nettside. Vi har en egen nettside knyttet til webinar, der vil alt dette ligge om ikke så alt for lang tid, som dere kan bruke videre ut fra deres behov. Og så, Kristine, så har det nå kommet noe inn knyttet til litt sånn ja, roadmap, altså når er de ulike løsningene blitt tilgjengelige, og også litt på statistikk. Ja. Så jeg lurer på om du kunne utdype litt mer, og hva er muligheten for statistikk på kjernejournal, og liksom når man kan kommunisere ut de andre nye komponentene? Ja, vi har jo begynt å dele statistikk nå, forsiktig, på nnn.no. Det er relativt nytt. Når du går inn på sidene, så gå opp på meny, og der er det en som heter statistikk for nasjonale e-helseløsninger. Der kan du se statistikk på flere av løsningene som er, både
multidose, SFM, persontjenester og også da kjernjournal. Og inne på kjernjournal så det også bruksstatistikk som det her kom spørsmål om. Hvis du klikker deg inn der nede hvor det står bruksstatistikk, så vil du kunne få opp en liste over de kommunene som har tatt i bruk løsningen, og du kan gå inn på den enkelte kommunen og se antall oppslag per aktørtype. Så, ja. Og så var det et spørsmål i forhold til roadmap. Vi har dessverre ikke et stort roadmap nå som vi har delt ut, men det noe som vi jobber med å prøve å få frem. Og det ser vi også på i samarbeid med KS i forhold til porteføljen. Takk, Kristine. Da har det kommet et spørsmål her. Jeg vet ikke dere, Lisbeth eller Marion. Her står det noe om at vi ser dere bruke apotek 1. Gjør dere det også for hjemmetjenesten, altså parentespasientnett? Der kan man også se om pasienten har resept. Bruker de ansatte heller kjernjournal enn pasientene når de skal jobbe med medisiner? Kan du det se om dere kan svare på det da, Veker, Elisabeth og Marion? Ja, vi bruker kjernjournal. Det faktisk enklere å logge inn på, synes vi da, enn pasientnett. Jeg synes det litt vanskelig å finne frem til noen ganger, ja. Men det kan være opplæring da, som trengs. Men ja, vi bruker heller kjernjournal. Da var egentlig det klart svar. Takk skal dere ha. Det ikke noe sånn flere vi ser nå. Det noen som har noe sånn før vi runder av her med hva, snakke litt kort om hva vi skal ha den 31. januar? Nei, Stine Lupen, du skal bare vise den siste. Så kan vel også jeg si litt om den også. Det jo sånn at vi har vist dere i dette webinaret og foyer, at vi jobber jo frem sammen med medlemmene og dere hva vi skal prioritere år for år av aktiviteter. Og vi har ferdigstilt nå en ny, måtte ikke ny, men en portefølje for 2024 som løfter frem de viktigste aktivitetene som vår sektor bør ha fokus på. Og da vil dere kjenne litt igjen selvfølgelig fra årets portefølje, men det kommer også noe nytt. Så vi tenkte å holde en liten orientering om hva disse aktivitetene er, slik at dere kjent med både hva som klart i 2024 og jobber videre med å innføre, men også hva som nærstående. Så jeg håper mange av dere kommer 31. januar, samme tidspunkt, samme dag enn onsdag. Og så vil det bli lagt ut litt mer detaljert etter hvert på nyåret på vår nettside om akkurat dette webinaret. Og så vil vi legge ut fortløpende de ulike temaer. Og her må du også sende en e-post til oss hvis det noe dere tenker vi gjerne hører mer om. Så ta kontakt, så kan det plutselig dukke opp på et fagwebinar. Så da tenker jeg vi før tid også, men hvis ikke det kommet noen flere spørsmål her, så runder vi av faktisk, tror jeg. Før tida, så da kan det gå tilbake til arbeidsdagen. Takk skal dere alle ha for at dere deltar og stiller spørsmål. Ha det godt og god jul når den tid kommer. Ha det bra.